EVlink er Schneider sin ladeserie av elbiler som sørger for trygg og pålitelig lading hjemme i boligen, i et garasjeanlegg eller for eksempel på en offentlig parkeringsplass. Ladestasjon eller et ladeanlegg vil alltid kunne lade mer effektivt enn en stikkontakt vil kunne gjøre. I et ladeanlegg med begrenset tilgjengelig kapasitet vil vår energistyring fordele effekten mellom bilene og nyttiggjøre all tilgjengelig effekt som finnes totalt i bygget. Behovet og størrelse på bilene vil variere, og for å fordele kostnad rettferdig vil et smart EVlink ladeanlegg kunne gi nøyaktig oversikt over hva bruker sitt strømforbruk. I for eksempel et borettslag er det heller ikke alle som har elbil, og de vil ikke være med å betale for det de andre lader. Schneider Electric, vi kan levere to ulike typer energistyring. Det er statisk og det er dynamisk. Uavhengig om man velger statisk eller dynamisk energistyring, så vil systemet sørge for at all tilgjengelig kapasitet blir fordelt mellom ladepunktene på jevnest mulig måte. Hvis du er sluttkunde, så kan vi sette deg i kontakt med en av våre partnere i ditt område, som kan gi en befaring og gi et tilbud. Og som installatør så kan vi gi deg tilbud på våre løsninger.